Og mot jeg snakket på talt mitt. Åh, kom an. Jeg så deg ikke engang. Nei, det var killstil, altså. All right. I dag så spiller vi da et spill som heter Gear Up. Det er... Skandinavisk alpha game. Nei, sitt inn og bytte til dagen. Jeg måtte restart spillet da. Oi. Det er free to play. Au. Wow. Hva slags gode vepen var det? Ser. Her må jeg. Kill steal. Hva faen er det du kjører for nå? Det er to kanoner, ja. Ja, det er sånn du bruker gjennom gangen. Au, men... Jeg liker ikke dette spillet. Det er Gear Up, i hvert fall. Det er noen svensker som har suttet og laget dette spillet her. Det var akkurat det jeg skulle si. Jo. Egentlig ganske genialt. Det er gratis. Jeg linker det i Steam. Nei! Kjører du vann, så dør du. Nice! Du kan gjøre ganske mye. Du kan customise tanken din. Så noe jeg skal gjøre nå. Kjører den. Digg med gule power-ups, får tilbake litt liv. Wow! Artillery! Oi! Det er en som heter Impugnito som joiner. Åh, han har plaget mitt. Så kan det koste mest tanken din. I need help! Nei, nei! Ikke hjem! Liv! Ah, liv! Yes! Ser du oppe på kartet i høyre hjørne, så ser du prikker av hvem som... Åh, fuck! Triple kill! Oi, daven! Hvorfor har du så oppe vetten der, faen? Det er starterkanonen. Er det start? Ja, men det er den jeg bruker også. Men jeg gjør ikke shit damage der. Jeg også bruker samme kanon som deg nå. Nei, det gjør jeg ikke. Jo, det gjør jeg. Tam. Jeg bruker standard kanon, tror jeg. Nei. Men hvorfor gjør du så OP damage med? Fordi vi er OP. Nei, du har ikke standard kanon som sitter. Nei, jeg har kanskje en kanon rett etterpå, ja. Wow. Wow! Chill, dude. Chill! Du hadde jo fullt med liv. OP damage, her. Det er støff her. Åh, jeg fant en skjoldgreie. Åh, wow. Takk da. Coming for you. I'm flagging. Spot kill. Oh yeah. I'm going for the pentakill. Jeg liker ikke å spille. Nei. Du spiller. Hey. Bak oss. Nei, min. Double kill. Suck it. Dette er fryktelig artig spill når det er flere som spiller. Ja, det tror jeg. Det er ikke så veldig mange server oppe, for det er, som sagt, så er det alfa. Det er bare jeg som suger. Det er gratis. Helt gratis. Det er bare jeg som suger. I en periode da, det finnes en fullversjon nå. Ja, det finnes fullversjon, ja. Fullversjon? Ja, du kan kjøpe, det er pay to win. Du kan kjøpe alle våpen, altså, for å få våpen fra starten. Ja. Ah ja, men det er jo ikke noen forskjell da. Det er jo morsomere å åpne opp. Det er morsomt å åpne, da får du liksom litt progress. Da føler jeg også litt sånn, ja, det er en god øvelse, altså føler du at liksom at du har gjort noe for deg. Det er ikke sant. Og så får du litt mer progress, du får prøvd alle våpene. Hvis du har aldri å starte med, da er det liksom ikke noe spennende... Nei, sikkert. My pentakill! Nei! Sidney! Mitt kill! Nei! Yes! Jeg som skulle ta selv. Han stakka, han ene som var med. Au! Ser jeg leder opp øverst til midten, altså. Ja, du har ikke noe shit på meg, altså. Jeg har en radar. Ah, fuck off. Han er oppe i andre hjørnet. Nei, det er jeg ikke. Hva snakker du om? Åh, jeg ser det, det er shit. Taking popshots. Åh, fuck. Wow! Du traff! Åh, fuck. Du dør jo stadig i vannet, sånn, by the way. Nei! Det merket du, ja. Det blir en ubåt, og så bare flyr det opp med sånn en val. Ja, men du må fly. Akkurat det som skjer. Eller noen propeller, sånn at du fly. Wow. Ja. Der. Oi. Dette er bare unfair. Du tok det med hesten, Kip. Nei, det gjorde jeg. Nei. Du, jeg hadde et problem. Driv med noe her. Jeg oppdaterer Windows 8 til Windows 8.1. Nei. Så om et kvarter så slutter PC-en min å funke. Åh, shit. Ja, det er 9 minutter igjen av hunden. Hvis ikke vi eier seg på oss først. Nei. Vi har absolutt så tar oss, da. Skjål. Jeg ser, selv. Sitte, help. Hilfe. Ikke skjønne i vannet, da. Nope.
Ja. Wow. Not yours. Mathias spiller Garup. Ja, nå får du en på teamet ditt da. Særlig, han kommer til å joine dere, og så kommer bare kødden. Nei, du får ikke lov til å velge lag. Ah, ok. Du blir bare puttet inn igjen. Du blir puttet inn i det laget med minst poeng. Shit, det er noe unfair når unfair toppen er sånn. Ikke kjør i bakset da! Vi får ikke noe kills! Erg! Ok, vi holder sammen, PK. Okay. Vi får klokken, så får vi ikke noe ekstra, og får ikke unlocka ny ting. Ja, vi ser den. Ja. Oi, nå er det to på laget ditt. Enten er det så plutselig fått... Oh, det er to. H1-1 på laget ditt. H... Han bare til å si at jeg suger så mye, så kommer han til å avslutte. Nei! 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 Titti! You're cock-blocking me! Ah, han er på andre enden, nei. Sorry. Jeg tror den er så stikk, ass. Herregud. Nei. Hva skjer da? Mathias left the game fordi han hater meg. Oi, nå er det tre på laget deres. Uh-oh. Du! Nå kan det hende at han faktisk kan vinne her. På din tre siste minne, come on! What's the chances? The chances is pretty luv. Ja, der har vi en. Hva er vi en flyver, jeg vil? Det er edderkopp. Kaktus. Jeg vet bak deg. Så faen, vent, bak deg! Her er det! Tank it ut, tank it ut, tank it ut! En ute, en ute! Bak meg, bak meg! Nei! Flammekaster, hva faen? Nice! Self-destruct, faktisk. Ja, jeg prøvde å ha det sånn. Ja, self-destruct, faktisk. Oh, yeah. Oi! Nå er vi... Nå er fire på laget vårt nå. 4 mot 4. 4 mot 4. Ah, det er litt bedre ferdig. Quakel! Nå begynner det å bli litt artig da, når det begynner å bli litt folk her. Da er han der dekoder. Å, 101. Gjør det damage til deg? Oi! Han har flammekastet! Han har flammekastet! Han har flammekastet! Ja, jeg tror det gjør damage, ja. Jeg kjem. Åh, du skjøy. Jeg er så skutt på butikken og alt. Killstreak. Yeah. Alright. Du har bare sett opp en server, så kommer det folk. Og der har vi en sånn spider-pig-dude. Oi, opp her. Smile-kul er ikke kul. Pass deg! Au. Jeg går... Oi. Du kan faktisk sette på... Sitte! Hjelp meg da! En rush. Skyter som en gærning mot Sebas! NEI! Jeg går opp der og parterer. Kommer igjen. Sjekker meg. Alright, nå ble det action her. Tok inn. Got him. Crap'n Crocker, join me! Jeg skal ha et voice chat. Det har vært jævlig kult. Hvor er du, City? Hvor er du? Det er 5 mot 3. Jeg er på broa nå. Det kommer opp bak. Åh, det er jo litt unfair. Hvis en av de blå dør, så er det på. Det er derfor vi vinner. Au! Lag! Jeg fikk lag! Hvor? Oi! Der er City. Kommer bak der. Oppe høres, City! Nei! Billy Smitty! Captain Crocker! Oh, yeah. Det er litt sånn shabby controls nå, kjenner jeg. Nei, vet dere hva? Gir det opp? Ja! Hallo, kom ikke til minnet, altså. Oi! Minutter hjemme deg. Bare skyte opp. Bare være vennlig og ikke skyte. Hæ? Ending music. Ending music. Oi. Physics! Not this game's right side. Jeg drepte Captain Rocket. Bak deg, City! Bak deg! Overalt. Drevlig. Overalt. Ja, men jeg har jo ikke aim da, så jeg treffer jo ingenting. Hva er der? Hvor er sånn episk musikk? Der! Yes! Åh! Åh, neste glur! Neste glur! Halt til! Åh! Fikk siste kille på meg. På broa, artig. Jævel. Artillerijævel. Vi vant! 5, 4, 3... Et kill igjen, så hadde vi vunnet i hele runden. Get the killstreak! Alright! Litt gøy. Det var litt gøy, da. Det var i hvert fall... Jeg tar inn en annen runde en annen dag. Det var i hvert fall GearUp. Takk for at du så på, folkens. Så snakkes vi igjen neste video.
Alright. Så se på mamma. Kult. Awesome. Ta-da-da. Ha det.